Ja, god morgen. Da er vi kommet til 13. desember, selve Santa Lucia-dagen. Og da skal vi se hva Toril har funnet på i dag. Ja, se her. Her har noen nisser vært og nisset seg. Svart senker natten seg i stall og stue, solen har gått sin vei. Onsdag er lik lille lørdag, og lørdag det er lik fest. Så grønken her. Den grønken her har tatt seg i den flasken min og gått berserk. Yes. Da er det den 13. desember. Vi får se hva som er her. Oi. Da får vi se hvor jeg ødler. Ups. Det var en småsur med sur kolasmak. Du får den nå da, Grønk. Og så var det en pakke med vaniljekjeks. 13. desember, Lucia-dagen. Da er det på tide å gå på arbeid.